summer in English. Please remove your headset and pay close attention. Du vil nå demonstrere sikkerhetsutstyret og bord og trenger din oppmerksomhet og vil be om at du tar av deg hodetelefonene. Et sammendrag av informasjonen finnes på safety og bordkortet som finnes I stolrommet. Sikkerhetsbeltet, det festes og åpnes på denne måten og det skal alltid være fastspent for skiltet med sikkerhetsbeltet lyser. Vi anbefaler at du alltid fastspent så lenge du sitter I stolen. Behov for oksygen og oppsettpanel over deg automatisk, og maskene kommer til syne. Trekk masken ned med et kraftig rykk, plasser den over nesa og munn, og pust normalt. Juster båndet for å holde masken på plass, og ta først på din egen maske og gjenter til andre. Redningsvesten ligger under stolen. Ta vesten over hodet, legg båndet rundt livet, fest spent, og dra I en utstykke for å skaffe ting. Det først når du forlater flyet at du blåser opp vesten ved å dra I stroppen. Du kan justere luften I redningsvesten ved å benytte utstykket. Og vesten skaffe tenner den som har sitt I kontakt med vann. Fødeutgangene bak, over vingene og foran I kabinen merket med exit-skilt. Lys I midtgangen vil vise vei ut eller merke til hvor de nærmeste nødgang befinner seg. Den kan være bak der. Du må gjerne bruke elektronisk utstyr så lenge flightmode aktivert under hele flyvningen. Strekking ikke tillatt på SAS-flyvning, men det gjelder også kontrollisten. Da takker vi så mye for oppmerksomheten om vi ønsker deg en lykkelig flyreise. If you would like to summarize some of the safety information included in the safety of board card in your seat pocket. Overseas your people fast whenever the seat is like cars. For safer seats, remember people are faster and less treated. If oxygen is needed, a panel valve will open and that valve will appear. So let us stand the old seat. The emergency can be dialed over the windscreen in the forward part of the cabin and marked by exit sign. Like the aisle, the guide is an exit. Look for your nearest exit may be located behind you. You are welcome to use electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. Smoking is not allowed on SAS flights, so you can have a jury. We thank you for your attention.